Fritid. Det er tida du har utenfor arbeidstida. Å være i lag med venner og familie. Å se hun leke seg på plena. Eller se på denne videoen akkurat nå. I 1890 arbeidte du vanligvis 12 timer om dag. 6 dager i vekka. Først i 1919 fikk du 8 timers dagen. Og en hel vekka med lønna ferie. Alderdommen derimot er fortsatt mørk og utrygg. Noen alderspensjon, det fantes ikke. Den kom først i 1936. Da var det jo skoleplikt. For alle ungene i 7 år. Og et større behov for at kvinnfolka kom seg ut i lønnet arbeid. Gradvis får du det bedre og bedre. Men det er ikke noe som gjør seg selv. Lønn? Det er pengene du skal love til. Lønna er viktig for de fleste av oss. For å få lønn må du ha en trygg jobb. Du må kunne stole på arbeidsplassen din, og dem må kunne stole på deg. Trygghet er helt nødvendig. Den kan hverken kjøpes eller bestilles. Den beste tryggheten oppnår vi i lag, i fellesskap. I dag gir de fleste av oss 5 vekkers ferie. Den kan du nyte akkurat som du vil. Mye av denne hen har vi kjempet for. Og vi har ingen planer om å gi oss. Vær sterk. Vær trygg. Vær med.